Neste teknikk til oransje belte er haragoshi. Utfordring for begge to er at vi skal stå på ett bein. Noe som det er veldig vanskelig å gjøre sammen. Gustav sin utfordring er at han står på ett bein med vekt av Niklas oppå seg. Niklas skal stå på ett bein og bli kastet i en forlengs fallteknikk. Og den går ganske raskt. Her ser vi også at Gustav er flink til å holde trekket. At han ikke går inn i Niklas og dytter ham baklengs før han kaster ham forlengs. Veldig bra.